Hei, det Gry her, og velkommen til podcast nummer 11. Du, i dag så skal vi snakke om salgssystemet som selger for deg mens du sover. Og jeg vet at mange tenker bare, å, det er ikke mulig. Hvis det hadde vært mulig å tjene penger når man sover, så har vel alle gjort det. Og det er meg et stort under at ikke alle gjør dette, for det er mye enklere. Og dette er det jeg brenner for, å lage et salgssystem som selger for deg mens du sover, uansett hva det er. Det tar 2-3 måneder å sette dette opp. Det tar 2-3 måneder å få det på plass. Men når det er på plass, så er det bare noe av det mest fantastiske som finnes. Og jeg sier det fordi at jeg har vært syk i 12 uker, hvor da allikevel businessen kunne gå som vanlig, uten at jeg trengte å være der. Jeg hadde hatt 8 uker på ferie tidligere. Jeg hadde en syk datter, en mann som har vært ramlet på sykkel og ødelagt hodet sitt og vært borte fra jobb lenge. Og allikevel, vi hadde et system som var oppe. Og det er det systemet som jeg vil dele med deg, for det er helt genialt. For jeg er sikker på at du som meg har et liv ved siden av jobben, og da er det ting som skjer, rett og slett. Så gjør det at man er borte fra jobben. Så derfor har jeg laget denne podcasten til deg, sånn at du skal også kunne sette opp det salgssystemet. Og jeg håper det at du blir inspirert til å ta noen grep og rett og slett sette opp dette geniale systemet, uansett om du har et produkt som er deg, eller du har et produkt som du selv, så fungerer dette. Dette er altså for deg som vet at det er mulig å tjene penger når du sover, men bare forstår ikke systemet bak. Eller kanskje du vet at du kan få masse mer kunder hvis du er mer til stede på nettet, og tror at sosiale medier er den beste måten å gjøre det på. For sosiale medier er en stor bit av det vi skal gå gjennom i dag. Og dette er for deg som kanskje er frustrert fordi at du ikke skjønner hvordan man skal tjene penger på Facebook-websider. Og kanskje du tenker, å, teknologien, det er ikke meg, det tar for mye tid, det tar for mye energi. Vet du hva, hvis jeg kan gjøre dette, så kan hvem som helst gjøre det. For jeg klarer ikke engang å sette på TV-en hjemme, så lite teknisk jeg er. Så tenk på det at alt er mulig å lære seg. Mange sier til meg bare, å, jeg er ikke teknisk, og jeg tenker, nei, ikke jeg heller. Men hvis du har en innstilling om at alt er mulig å lære seg, så er du på god vei. Og så er det for deg som har prøvd sosiale medier, og du bare sløser bort tida og pengene dine. For dette systemet må du ha på plass før du begynner på sosiale medier. Ellers så er det faktisk bare penger ut av vinduet. Hvis du prøver å booste noen poster for å få mer likes, det fungerer ikke hvis du ikke har satt opp et system. Realiteten for oss gründere er nemlig at mange av oss holder tilbake. Og kanskje du er som meg, kanskje du er litt redd. Du vet kanskje ikke hvor du skal nisje deg helt, hvordan du skal presentere deg på sosiale medier eller på websiden dine. Eller kanskje du er som meg som rett og slett hater å selge for deg selv. Da er i hvert fall dette systemet genialt, for det, du slipper å selge deg selv. Og da jeg startet på sosiale medier og var der ute på internett, og så tenkte jeg bare, hva om ingen vil jobbe med meg? Kanskje det er mange der ute som er mye bedre enn meg, og hva hvis de ikke vil jobbe med meg? Kanskje du er redd for å rett og slett dele for mye på sosiale medier. Så jeg tenker, hva med deg? Hva er du redd for? For jo mer du vet om hva som stopper deg, jo mer kan du gjøre noe med det. Så nå når jeg deler dette systemet med deg, så vil jeg at du skal tenke bare, det var lurt. Hvorfor har jeg ikke gjort det tidligere? Hva er det som stopper meg? For hvis du vet hva som stopper deg, så kan du begynne å booste deg gjennom denne veggen som hindrer oss. Og hvis du tenker at dette er kun for de som er veldig flinke og suksessfull, så skal jeg fortelle deg det at jeg startet med en gedigen smell. Og da mener jeg gedigen smell. Jeg gikk fra kaos og sykemeldt, og du kanskje hørte historien min hvor jeg var superdeprimert og var på NAV, og jeg og mannen min var skilt lag på det tidspunktet, og jeg var rett og slett langt nede. Men det var til jeg våkna opp en dag og tenkte bare, disse her karene som virkelig gjør det på nettet, hva er det de gjør for noe? Hvis de klarer det, så kan pokker meg jeg klarer det, for at jeg vet at jeg har klart å komme meg ut av områder i livet som ikke har vært så kjekt før, og jeg vet også at du har vært nede før og ikke klart det, og så har du bare boostet gjennom og bare tenkt deg, wow, jeg klarte det. Og det var sånn jeg ble besatt av dette salgssystemet, og da gikk altså omsetningen opp fra 60 000 i 2011 til
ja, vi plusset på 100, vi hadde 175% vekst. Det første året hadde vi faktisk over 2000% vekst, og så gikk vi over til for andre året enda doblet, nesten triplet businessen vår etter det. Så dette er mulig. Og jeg tok massevis av kurs og testet disse salgssystemene, og jeg har gjort jobben for deg, så jeg tenkte jeg skulle dele med deg hva er det du må gjøre. For da jeg våkna opp etter jeg sendte min første e-mail ut, som resulterte i 60 000 kroner av salg, mer enn jeg hadde i hele 2011, da tenkte jeg bare, dette fungerer. Dette fungerer. Så vær klar over det at det er mulig. Det er mulig. Dette er ikke noe jeg lyger om. Dette er noe som tester. Det tester på massevis av kundene mine også. Så hvis du er nysgjerrig på dem, så kan du gå inn og kikke på grysynding.no/11, og da vil du finne en presentasjon hvor du finner alle eksemplene som jeg bruker her, og i tillegg så har jeg lagt ved et par ut av kundecasene mine, så gå inn og se på grysynding.no/11 hvis du vil se eksemplene som vi snakket om. Så hva er drømmen min da? Min drøm var å kunne bo i New York, bo i Frankrike, reise verden rundt, holde masse foredrag, rett og slett ha drømmejobben på internett. Så jeg vet ikke om det er din drøm, men jeg kan love deg det at når du da begynner å tjene penger når du sover, så får du vanvittige drømmer. Men salgssystemet for deg som vil tjene penger når du søv, må settes opp først, før du kan hente inn pengene. Så du må altså lage en grunnmur, rett og slett, før du får inntjeningen. Men når du har gjort det, så fungerer det. Mange tar deler i bruk, men det funker ikke. Du fungerer bare når du bruker alle stegene. Så følg med på denne og last ned den PDF-en som jeg laget til deg, som viser alle stegene du må følge, så for at når du har alle elementene oppe, da får du resultater. Ok, hva er de 5 stegene som jeg bruker til å få flere kunder på internett og få de mens jeg søver? Det første gjelder å ha en webside som bygger e-mail-lista. Jeg skal komme inn på alle punktene, jeg skal bare gå gjennom de 5 stegene først til deg. Og så handler det om å gi riktig verdi til riktig drømmekunde. Og så handler det om at du må være deg, hele deg, brandet ditt på nett. Og så er det å ha en rå salgside tilgjengelig til enhver tid. Den må være der ute. Og så er det å bruke sosiale medier smart. Er du klar? Det er altså 5 steg til flere kunder og til å selge mens du sover. Det er webside som bygger e-mail-lista di. Verdi til drømmekunden. Du må være brandet ditt. De kjøper av mennesker. En rå salgside og sosiale medier. I tillegg så vil du lære i denne podcasten hvordan du bygger businessen dine på et system som gjør at kundene kommer til deg. Jeg skal fortelle litt om topplista som tiltrekker kunder, strategien hvordan du kan få 500 nye kunder på ukentlig på den nye kundelista di, og hvordan jeg fikk 7 kunder på 1 time denne uka mens jeg satt på en kafé. Jeg tuller ikke. Jeg satt på kafé og hadde 7 kunder som betalte meg 9970 kroner. Når jeg satt på kafé. Så det var altså 70 000 som cirka minus 350 kroner på 1 time. Og så skal jeg dele med deg hva en webside må ha for å selge, og hvorfor de fleste websider ikke selger. De suger faktisk. Og hvilke sosiale medier du må satse på, og hva som ikke fungerer. Ok, er du klar? Så hvor starter vi? Steg 1 handler om en webside som bygger e-mail-lista di. Hva skal til for å bygge e-mail-lista? Hvorfor er denne e-mail-lista så viktig? E-mail-lista av potensielle kunder, det er der du henter lønna di. Og det handler også om hvor mange kunder du kan selge til, men også hvor mange du kan hjelpe. Så det å ha en plass på websiden hvor kundene dine kan legge igjen e-mailen sin, er genialt og helt nødvendig for systemet.
Det er faktisk mitt nummer en fokus. Hele året så handler det bare om å bygge e-mail-lister. Hvordan gjør jeg det? Blant annet her, nå når jeg snakker til deg, så refererer jeg til deg at hei, hvis du vil ha disse eksemplene jeg snakker om, så kan du gå inn på grysynding.no/11. Der vil du finne eksemplene. Du har kanskje funnet meg via podcast, kanskje har du sett meg øverst på lista på nyheter, kanskje så har du hørt noen andre anbefalt deg at det er kjempelurt å høre på podcast når du skal lytte på ha noe og underholde deg på toget eller på reiser. I hvert fall, du har funnet meg på en eller annen måte, og da har du kommet på e-mail-lista mi, sannsynligvis. Det jeg gjør da, det er at jeg på websidene mine så har jeg mange måter hvor kunden kan legge igjen e-mailen. Hvis du går inn på grysynding.no/11, så ser du flere ut av eksemplene mine. Jeg har noen webinarer, jeg har PDF-er som jeg sprer på sosiale medier for å selge tillit. Jeg har også verktøyer hva som skal til for å lykkes. Så det er forskjellige ting til forskjellige folk. Men det jeg gjør, det er å lage så bra en gullerot, vil jeg kalle det. En gullerot som gjør at du og andre legger igjen e-mailen din, og da kan jeg bygge et forhold på lengre sikt, kan du si, for du tenker ikke, jeg vil jobbe med deg, Gry, etter du har hørt på en podcast. Nei, du må lytte til et par stykker, du må se et par videoer, så må du bli kjent med meg, rett og slett. Og det spiller ingen rolle om det er håndfast produkt eller informasjonsprodukt. Jeg vet om en kunde av meg som tjener masse penger med å laste ned, hvor du kan laste ned filmer. Annelise er en rå dame som har med barnebøker å gjøre. Og som sagt, gå inn og se på eksemplene. I tillegg så bruker jeg et system som heter Lead Pages. Jeg skal legge Lead Pages inn som en del ut av notatene på hvis du går inn på grysynding.no/11, så kan du finne mer om Lead Pages. Og jeg har lagt med flere eksempler her, for at alle webinarene jeg lager, alle PDF-ene jeg lager, alle podcastene jeg lager, de legger jeg ut på sosiale medier, og så lager jeg en Lead Page-side som gjør som er knyttet til websidene, rett og slett. Sånn at jeg kan på 10 minutter sette opp en side som gjør det at jeg kan dele med deg sånne ting som jeg tror du har bruk for. Hvis du er gründer, så har du sannsynligvis funnet meg på sosiale medier. Så hva er steg 2 da? Jo, det er denne gullerota, for folk legger ikke igjen, vil du ha et nyhetsbrev? Hvis du har sett mange websider som sier, når jeg har noe nytt, så legg gjerne navn og e-mail, eller har du lyst på vårt fantastiske nyhetsbrev? Det fungerer svært dårlig. Hvis folk kommer på websida di, så vil du ha en hva jeg kaller en konverteringsrate på 30-50%. Altså de som kommer til sidene dine har en 30% sjanse til å legge igjen e-mailen sin. Og for sånne nyhetsbrev så ligger de på 5-10%. Det betyr det at du misser ut. For hvis jeg sier at du kan tjene, la oss si, 500 kroner på hver eneste e-mail du har, da betyr det at du går glipp ut av veldig mye potensielle kunder, fordi at du frister dem med et nyhetsbrev. Det er ingen som vil ha et nyhetsbrev. Så du må lage en gullrot, noe som drømmekunden din elsker. Og det jeg gjør, jeg spør drømmekundene, finner deres utfordringer, de resultatene de ønsker å få, og så spør jeg dem, hva ville du elsket fått fra meg? Til og med gratis. Hva ville vært wow? Og så spør jeg dem, og hvordan er da trafikkflyten? Hvordan tenker du det at det skjer da når drømmekunden kommer på websidene? Jo, hos meg så kommer det for at de finner meg på sosiale medier. Enten på Instagram, eller på podcast, eller på Facebook, eller via webinarer som jeg sprer da via alle sosiale medier. Driver du og jobber med mange business, altså er LinkedIn genialt å bruke. Hva gjør jeg da? Jeg legger ut det de vil ha på LinkedIn, eller på Facebook, eller på podcast, og så sier jeg til dem at hei, hvis du vil ha mer, så legg igjen navn og e-mail, så skal jeg sende dette til deg. Og da får du dem inn på e-mail-lista di. Og da er de plutselig interessert i både deg og det du har å tilby. Det kalles prospects. Og når du da har prospectsen på lista, så gir du verdi til kundene dine, de potensielle kundene, de prospectsene dine. Og så sier du, hei, for du som vil ha mer, vil du være med?
og så tilbyr du deg å jobbe med det. Og det kan være at du tilbyr deg å jobbe med en til en. Det kan være det at du hadde smykka og hadde noen stylingtips på nett til dem, og så sa de, hei, vil du kjøpe noen av disse fantastiske smykkene, eller disse fantastiske kjolene dine, som du selger. Eller kanskje du har en fotografishop, ikke sant? Kanskje du er en av de som selger bilder av hundene, så kan du gi en, la oss si at du er en fotograf som vil selge en fotoshoot med deg til hundeeiere eller til katteeiere, så kan du gi noe gratis. Hei, hvordan ta fine bilder ut av dyrene dine, sånn at du har et minne for livet. Du kan gi dem noen tips om hvordan de kan gjøre det. Og så kan du si det etter 3-4 tips, så kan du si, for deg som vil ha profesjonell hjelp, jeg er her til å hjelpe deg. Det kan du gjøre med mennesker, det kan du gjøre med dyr, det kan du gjøre med produkter. Så hva er det som fungerer akkurat nå? Min topplista som trekker meg kunder er podcast, sånn som du hører på nå. Og så er det webinarer. Webinarer er bare helt genialt. Jeg må dele med deg at vi hadde et webinar hvor vi solgte til 60% av de som var på webinaret. Og det er bare helt utrolig bra. Og det handler om å gi så mye verdi som mulig. Hvis du ikke vet hva et webinar er, så er det rett og slett et seminar på nett hvor du deler masse gode råd og tips og måter å gjøre ting på. Og så spør du, hei, hvis du vil jobbe videre med meg, så er du velkommen til å gjøre det. Og det er ikke å tvinge salget på noen som helst måte. Det er bare å si, hei, dere som er her, dere er interessert i dette. Har du lyst til å jobbe med videre? Det er enklere å gjøre det videre med meg, for jeg kan dette, men du kan også gjøre det selv, og da håper jeg du har lært mye på veien. Jeg fikk altså 7 nye kunder på 1 time mens jeg satt på kafé etter et webinar og sendte ut, nå er det 2 timers frist. Og jeg kan dele med deg også det at vi solgte 40 kurs på 2 timer etter et webinar, også til en verdi av 10.000 kroner stykket. Så dette fungerer. Webinarer er helt genialt. Og for oss så fungerer dette med podcast veldig bra. Vi kommer opp på topplistene. Hvordan kan du tenke deg at man kommer inn på en toppliste sammen med NRK, Aftenposten og de store? Jo, man kommer inn på topplista med at man har rett og slett en e-mailliste. I tillegg så bruker vi resirkulering av bloggene våre, og ikke minst podcastene. Når du bruker Facebook og du deler, så er det bare 60-16% som ser det. Og det er nye folk som kommer til hele tiden. Så for eksempel smarte steg for å få flere kunder på, så bruker vi å kjøre den på nytt og på nytt og på nytt hver eneste uke. Vi bruker Facebook og resirkulerer det, som er veldig bra. I tillegg så resirkulerer vi på Facebook kundesuksessen vår. Vi har masse kule kunder. Altså vi har Ragnhild som gikk fra 40.000 til 200.000 i omsetning på 3 måneder med å bruke våre kurs, ikke sant? Og da bruker vi henne til å fortelle om hvordan hun gjorde det. Sånn at det ikke grys å rope, oi, dette er så bra, men det er Ragnhild som sier, wow, jeg kan ikke tro det. Og Ragnhild kommer fra Suldal. Så hun er et supergodt eksempel på at det er mulig å skape drømmejobben fra hvor som helst. Vi bruker masse Facebook-annonser til. Vi bruker Facebook-annonser til å fylle eventer, til å få VIP-kunder, til å få foredragsmuligheter, til å sette meg i kontakt med potensielle nye drømmekunder. Vi bruker Facebook-annonser til det aller, aller meste. Men det som er viktig da, er å huske det at du bruker Facebook-annonser kun til der du får e-mail deres. Ellers er det å kaste pengene ut rett gjennom vinduet. På grysynding.no/11 så finner du flere eksempler av hvordan jeg gjør det. For at du kan altså laste ned flere eksempler av hvordan vi har satt opp våre annonser. Og jeg har annonser på selvtillit, jeg har annonser til hvordan de skal få suksess i livet, hvordan man gjør business bedre. Jeg kjører annonser på veldig mye. Og i tillegg til når du har fått dem til å kjøre annonsen, så kjører jeg dem til det som heter lead pages. Og der gir jeg dem, der får de legge igjen e-mailen sin, og så får de altså verdien sendt til seg. Men det som er det viktige å få med seg her, at du lager en gulrot, noe de vil ha.
Altså, ikke lag et nyhetsbrev eller kom her og se mer. Det er, gi dem noe de virkelig vil ha, for da får du de riktige kundene på lista. Og når du da setter annonser på det som de virkelig vil ha, da vet drømmekunden at du er for dem. Så bruk virkelig noe som de vil ha å ta deg. Og ikke tenk på at du gir for mye bort gratis. Det skal veldig, veldig mye til. Og hvis du er den som gir mye gratis bort, så tenker de bare, wow, hva tror du hvordan det betalte greiene er fra denne dama? Så jeg prøver å gi så mye bort at de tenker bare, holy smoke, jeg kan ikke tro at dette er gratis. For da har du en god gulrot. Hvis du gir en dårlig gulrot eller dårlige ting til dem, så vil du også få dårlige resultater. Så skal du bruke penger på Facebook-annonser, så må det du gir gratis være riktig for deg og dine fremtidige kunder. Så hvilke sosiale medier må du satse på? Hva er det som ikke fungerer? For oss så fungerer Facebook veldig bra. Instagram for eksempel fungerer ikke. Vi er ikke kommet til oss på Periscope lenger, men er du en som er veldig god på video, så vil jeg absolutt anbefale Periscope. Vi bruker heller ikke å få kunder mye på YouTube, men vi bruker YouTube i resirkulering av ting. Så hvis du for eksempel lytter til denne på podcast, vil du også kunne gå på YouTube og se dette som en video for deg som er mer visuell. Du kan også, for deg som vil se det og holde det og printe det, så får du også det på bloggen. Så bloggen er hubben vår, altså websiden er hubben. Vi funker ikke så mye på Instagram. Vi deler veldig lite business-stuff på Instagram, men jeg elsker bilder, så derfor er jeg der allikevel. Når du kan begynne å annonsere på Instagram derimot, så blir det en helt annen historie. Det andre vi bruker som har fungert veldig mye for oss er LinkedIn. Det er nettopp begynt å ta det av på annonser også, så det er kjempespennende. Så podcast fungerer for oss, det fungerer for oss å ha Facebook-annonser mot webinarer, det fungerer for oss å kjøre LinkedIn og annonser der. Twitter fungerer ikke for oss, vi har ikke prøvd oss på Periscope enda. Snapchat, veldig dårlig for business i mine øyne, men du må nesten teste deg fra nå. Og det jeg bruker å si til kundene mine er at finn deg den sosiale media du synes er gøy, den som du tenker at dette er jo bare lek allikevel, for da har du funnet din plattform. Så la meg ta deg til steg 3. Det handler om å være hele deg på nett. Din unikhet er brandet ditt. Og du må huske at du er unik. Det finnes ingen andre som deg. Jeg hadde mange mentorer. Og jeg hadde Marie Folio, JJ Virgin, Melanie Duncan, Amy Porterfield, Ally Brown. Jeg hadde Brenda Burchard, Jeff Walker, you name it. Jeg har holdt på i dette gamet en stund. Jeg hadde veldig mange mentorer som driver på mye av det samme som jeg gjør. Men de har ikke min energi. De har ikke min læringsbortevne. De fokuserer ikke. Jeg fokuserer veldig mye på at du må ha en strategi på toppen, og så må du ta de taktiske grepene, og så første action. Mens veldig mange går rett på action. Her er ting du må gjøre. Og jeg tenker, hvis ikke det henger sammen med de overordnede målene og det som motiverer deg, så spiller det faktisk veldig liten rolle. Så jeg jobber på en helt annen måte enn andre, og det tror jeg er viktig å få med seg, det at du er unik der ute. Og unikheten teller nå mer enn å være bedre enn konkurrentene. For folk handler av folk. Og det spiller ingen rolle om det er business to business, eller om det er person til selskaper. Akkurat nå så er det, vi kaller det P2P, person til person, uansett. Folk handler av folk, rett og slett. Og for å tiltrekke seg kunder, så er det nødvendig å skille seg ut. Og det er rett og slett å spisse nisjen sin. Så hvis du prøver å nå absolutt alle i markedsføringen, så treffer du ingen. Så du må by på deg selv. Jeg lover deg, det er de små tingene som teller. Akkurat nå så driver jeg og deler videoer ute. Jeg driver og deler ut av de personlige tingene jeg gjør, at jeg bor i New York, at jeg bor i Frankrike. Jeg deler ut av ting som skjer i livet mitt generelt. Og vet du hva? Det fungerer. Folk blir kjent med meg. Og når jeg da tilbyr kurs, så tenkte jeg, å ja, jeg liker det Gry driver på med. Så hvorfor ikke?
Så vær klar over det at du må vite hvorfor de skal velge deg. Du er nødt til å vite hvorfor du er unik. Og historien din, hvorfor du driver på med det du gjør. Hva er det du har lært? Har du vært gjennom ting som ingen har gjort? Og det vedder jeg på at du har. Ingen i verden har din historie, og den må du bruke. Og tabbene dine, dine læringer, olala, de er gull. Bruk de i markedsføringen, og bruk de som en måte til å si, her er det jeg lærte. Altså, til og med skilsmisse, om du bruker, eller sykdom, eller mister jobben, om du bruker hva som helst, om du selger prosjektledelse, eller om du selger kunst, så bruk det for å få folk til å bli kjent med deg. Fordi du kan si, da jeg var igjennom skilsmissen, så lærte jeg verdien ut av kunst. Ikke sant? Kanskje du trøster deg med kunst. Eller hvis du selger dine konsulenttjenester. Da jeg var igjennom skilsmissen min, så lærte jeg det at businessen, den henger sammen med det du driver på med til daglig, altså personlig livet ditt. Altså, ta på dine gull og bruk det, for da blir folk kjent med deg. Og hvis de er i samme situasjon som deg, det er bare helt unikt. Du blir uimotståelig når folk liker deg. Og de connecter med deg. Jeg har folk som connecter med meg for at jeg er nordlending. Jeg har folk som connecter med meg for at jeg har vært på NAV. Jeg har folk som connecter med meg fordi at jeg har vært konsulent og nå hoppet av. Jeg har folk som connecter med meg fordi at jeg ble sagt opp. Jeg har folk som connecter med meg at jeg begynte sammen med mannen min igjen etter vi var separert. Så du blir uimotståelig fordi at du har felles punkter. For da connecter du. La meg hoppe til noe helt annet. La meg snakke om websider. Hva en webside må inneholde for å selge. Og hvorfor de fleste websider ikke selger. De fleste websider inneholder masse informasjon om person, firma og hva de selger. Og det er veldig uinteressant. En webside må inneholde hva er det som gjør deg spesiell, og hvordan kan du hjelpe drømmekunden? Og det må inneholde, hvordan kan du hjelpe dem med en gang, før de blir kjent med deg, sånn at dere kan bli kjent. Så før at den skal selge, så må den gi noe gratis. Den må ha en sånn boks hvor du legger navn og e-mail inn, som vi kaller en opt-in-boks. Opt-in, det er et veldig teknisk begrep, men vi kaller den boksen for opt-in. Og så må det være noe i den opt-in som gjør det at kunden vil legge igjen navn og e-mail. Så må den websiden være knyttet til en e-mail-leverandør. Altså, du kan ikke bruke din egen e-mail til å sende din private på PC-en din. Du må bruke et system for det, så det må være connectet det. For at i Norge og i de fleste andre land så må det være en knapp som sier unsubscribe, altså skriv med lista. Sånn at når de ombestemmer seg og tenker at jeg vil ikke høre fra deg lenger, så må det være en enkel måte for å gjøre det. Det er de som må sette seg på denne lista di, og det er de som må være mulig å ta seg av lista. Så hva skal den inneholde? Den må inneholde informasjon om hvordan du kan hjelpe drømmekunden. Hva kan du hjelpe for å løse? Så selv om det står, la oss si at du heter trafikanten, la oss si at du er trafikanten, så må det ikke være om å, vi trafikanten er så god, men det må handle om trafikanten hjelper deg sånn og sånn. Så tenk på det at en god webside trenger å få e-mail til potensielle kunder, gi bort noe de vil ha, og det må være veldig tydelig på hvem du er der for å hjelpe. Og hvorfor de fleste websider ikke selger, det er fordi de prøver å selge med en gang. Det funker ikke. Vi gjør mindre enn 10% av salget vårt direkte gjennom websidene våre. Jeg vil si så lavt som 5%. Resten skjer gjennom e-mail. Men det du må ha da, det er en salgside. Step 4 er altså en salgside som selger for deg. Men den salgsiden sender du ikke til kundene, den ligger ikke åpen. Den sender du til dem når du har blitt kjent med dem. Altså først sender du dem, hei herre, hvordan jeg kan hjelpe deg? Og så hjelper du litt til, og enda litt til. Og så sier du, hei, har du lyst til å jobbe videre med meg?
Og da sender du dem til salgssiden, som er åpen 24 timer i døgnet. Og den salgssiden må svare på alle spørsmålene, og det jeg kaller for motforestillinger som kundene dine har. For eksempel, de blir og sier, jeg har ikke tid nå, eller det er for dyrt, eller det er for lang tid til dette. Altså, du må vite hvorfor folk ikke sier, hvorfor de sier nei til deg. Og når du vet hvorfor de sier nei til deg, så kan du også fortelle dem hvorfor de faktisk bør prioritere det allikevel. Så salgssiden må svare på alle spørsmålene kundene dine har, sånn at de kan ta beslutninger. Hvordan finner de salgssiden din? Den finner de gjennom at du sender dem en mail. En mail hvor du sier da, første mail, hei og velkommen hit, her er sånn så jeg kan hjelpe deg. Andre mail, hei, lurer du på dette også? Her er hvordan jeg kan hjelpe deg. Hei, send meg en mail, mail nummer tre. Hva er din største utfordring? Fortell meg hvorfor du endte opp hos oss. Og mail nummer fire, så sier du, hei, jeg vet jeg kan hjelpe deg. Sånn gjør du det. Og tenk på det at du skaper en dialog i alt du gjør. Om det er på et webinar, eller om det er gjennom Facebook, eller om det er gjennom e-mail. Skap en dialog. Ikke ha en monolog. Hvis jeg skal oppfordre deg, så er det til å si, hei Gry, etter at du har hørt på denne, så vil jeg gjerne at du skal gå på websiden mine på grysynding.no/11 og legge igjen en kommentar om hva denne treningen er bra, hva vil du lære mer om. Gi meg en tilbakemelding. Hvis du digger disse podcastene, så gi meg applaus på nett, og det er å gi ros sånn at andre ser det. Hvis du er på denne podcasten, og du hører den, så gå inn på grysynding.no/11 og legg igjen en kommentar. Da får jeg høre hvordan du gjør det. Fortell meg hvordan du endte på denne. Det jeg ønsker er en dialog. For det er ganske trist å sitte her dag inn og dag ut og spille inn dette hvis ingen hører på det. Og jeg ser jo der det er folk ute, men hvis du ikke kommer og sier, hei Gry, jeg ser deg, så vet jeg ikke det. Så lag en e-mail-sekvens som skaper dialog, og ikke minst som skaper salg. Da trenger ikke jeg, og da trenger ikke du, å selge oss. Salgssystemet selger for oss. Men hvordan får du dem inn da, eller får dem til nettsidene? Og det der steg 5 kommer inn, hvor du må bruke sosiale medier smart. Og jeg elsker Facebook. Hvordan bruker jeg Facebook? Jeg bruker vennefiltre på Facebook. Og hva er vennefiltre? Vennefiltre er at du snakker til dem på Facebook som om de er vennene dine. Samme i mailene, sånn som jeg snakker til deg nå. Jeg tenker på deg som en drømmekunde, og jeg tenker det at vi kjenner hverandre. Og jeg prøver ikke å gjøre meg til noen som jeg egentlig ikke er. Så mange sier til meg, å Gry, du snakker for fort, eller du bruker for mange amerikanske uttrykk, eller gjør ditt, eller gjør datt. Og jeg tenker det er bedre å gjøre det med en gang, for det er sånn jeg gjør undervisningen min. Det er sånn jeg er. Da jeg prøvde å late som jeg var konsulent, så var ikke det noe særlig for min del. Jeg følte at jeg var for business-aktig. For meg passer vennefilter veldig, veldig bra, for at jeg har ikke et konsulentspråk, jeg snakker ikke veldig vanskelig, jeg snakker de fleste som om de vennene mine. Så for meg var det egentlig veldig enkelt til jeg skulle begynne å skrive. Og når jeg begynte å skrive, så ble det plutselig veldig business-aktig. Så det jeg gjør da for å bruke business-filteret mitt, eller vennefilteret mitt på Facebook, det er rett og slett å lese det høyt og spørre, hei, vil jeg sagt dette til Maria? Eller til Gunelien? Eller til Oline? Hvis ikke, da er det ikke vennefiltret. Da prøver jeg på nytt igjen. Så gå inn og se på grysynding.no/11 og se på de kundene mine der. Jeg har lagt ut en PDF, og i de PDF-ene så ser du noen eksempler. Blant annet fra hjertemedisin. Rakel Wilman er en av mine kunder, og hun skriver klem fra Rakel. Her får du 7 affirmasjoner som kan endre tankene dine. Ha en fantastisk dag, hilsen og Rakel. Og da hun gjorde det, så bygde hun lista si på 6-7000 i løpet av bare 7-8 måneder. Fantastisk. Så hva er da strategien som gjør at du kan få 500 kunder på lista di ukentlig? Ikke kunder, men nye prospect. Det er rett og slett at du setter en Facebook-ad, og at du får en gulrot som de vil ha, og drømmekunden ser det, wow! Og at du får navn og e-mailen, og at du lager en e-mail med en introduksjon til dem, før du da spør dem om å kjøpe noe.
Jeg får altså over 500 nye potensielle kunder, og jeg betaler ikke for Facebook Adsen fordi at jeg selger dem et lavprisprodukt. Et av de lavprisproduktene mine koster bare 147 kroner, men har en verdi på 497. Så jeg sender dem det at, hei, vil du jobbe med meg? Så har jeg altså noen vaner, proffe vaner som skaper suksess. Og hvis du vil være med meg i denne treningen, så hopp på og du får det for 147 kroner. Dette er et kjempebra program, og jeg selger det mye, mye billigere, sånn at jeg da kan finansiere Facebook-annonsene mine. Og i tillegg til at kundene mine tenker, wow, Gry overleverte, dette er jo superbra, til bare 147 kroner, denne dama rocker. Og da tenkte jeg, kanskje jeg vil bruke henne senere. Så det er smart å bruke Facebook Ads når du får e-mail, når du target de riktige kundene, altså at du vet hvem som er drømmekunden din, og at du bruker Facebook-annonser til å kun gå mot de du vil ha. Og at du da selger til kunden sånn at du får tilbake annonsekostnaden din. Og da er Facebook-annonser smart. Det jeg gjør er resirkulere. Og du kan få altså, det resirkuleringssystemet, jeg har lagt dette også ut, du får det gratis hos meg. Det er en av de plassene du kan legge igjen navn og e-mail dine, men vi har laget et smart system. Min assistent Jessica og min assistent Karina har satt sammen et system hvor de får masse folk inn på Facebook, hvor de deler disse bloggene mine, de deler quotes, de deler fra andre mennesker, de deler blogger om og om igjen, sånn at vi får masse kunder til å gå inn og legge igjen e-mailen. Men det er det samme jeg gjør. Jeg lager ikke nytt hver uke, og jeg resirkulerer det. Så vil du ha det systemet, så gå inn på grysynning.no/11, og der har jeg lagt det ut til deg. Så hva tror du? Er dette et system du kan bruke? Jeg vet det fungerer. Det er et system som tar bort usikkerheten om hva du skal gjøre, og når du skal gjøre det. Og så gir mulighet for lønnsomhet til å nå flere, og til å få friheten du ønsker deg. Det er din tur nå til å sette på opp et sånt smart system. For jeg er ikke spesielt. Dette fungerer. Du trenger bare et salgssystem. Og hva går det salgssystemet ut på? Det er rett og slett 5 steg du trenger å gjøre. 5 enkle steg. En webside som bygger e-mail-lista di. Du gir verdi til drømmekunden din. At du er hele deg på nett. At du skaper en rå salgsside som svarer på alle spørsmålene deres. Og at du bruker sosiale medier smart. Jeg håper du digger disse treningene som jeg har her på podcasten. Og hvis du gjør det, så glem ikke å gå inn og legge igjen en kommentar. Og gjerne gå inn på iTunes og legge inn en evaluering. Og si, disse treningene til Gry rocker. Så glad for at jeg får lov til å lære gratis ut av deg, Gry. Så hvis du gjør det, for det hjelper meg nå ut til flere. Og det er som applaus på nett. Så hvis du elsker disse, ta deg tid til å gå inn på grysynding.no/11. Der finner du altså PDF-ene, der finner du det resirkuleringssystemet mitt, og da kan du lære mye, mye mer. Og hvis du tar deg anledningen til å gå inn på iTunes og si at Gründerkanalen rocker med Gry, så setter jeg så utrolig pris på det. Ha en strålende, strålende dag, og så ses vi i neste uke på Gründerkanalen. Ha en strålende dag. Hei så lenge.